Hjertelig velkommen til årets første Mistrigger Open her på Escape. Jeg heter Lars-Petter Radik, I dag sammen med Emil Moxheim. Og vi klare for runde 1 av dagens turnering. Vi setter rett over til coverage-bordet. Der har vi Inghild Økland på blåsvarte Faeries, som møter Lars Laurendz på Abzan Cord. Det Inghild som on the play her og har... Ja, det ikke helt en darkstick shorts. Vi skal sannsynligvis vente litt på startsignal fra dommer. Der vi I gang. Blåsvarte Faeries, Emil. Det moro. Ja. Ja. Har fått noen nye verktøy det siste året etter unbanningen av Ancestral Vision. Ja. Ancestral Vision veldig, veldig bra I Faeries. Mm. De fikk jo også nå Fatal Push, som et av de kortene, eller den type kort som Faeries alltid har manglet veldig. Mm. En skikkelig solid removal-spill som ikke koster deg liv som dismember, eller som ikke koster for mye mana, sånn som Doomblade, eller Go for the Throat. Vi ser at Lars på sin side spiller Abzan Cord. Det jo et toolbox-deck. Som han har en åpning her med Noble Hierarch. Det blir stort sett ikke noe bedre enn det. Ikke noe Fatal Push fra Inghild forløpig. Så på Inghilds tur her, tenker litt. Det litt spesielt å ikke ha et play I den type deck. Du har ganske mange. Du har liksom... Fatal Push hadde vært naturlig, eller så har du Thought Seizer og Ancestral Visions. Og Inquisitions. Eller så har du også her Collective Brutality. Med, ja, det har vi tydeligvis også. Ja. Nok et nytt verktøy for Faeries fra Eldritch Moon. Skal sannsynligvis skyte en Hierarch og en Light Duress på Lars. Ser her altså Call of Calling, en Kitchen Finks promo, en vanlig Kitchen Finks, og en Swamp, en Gavney Township, og nok en Finks faktisk. Så det triple Finks hos Lars. Naturligvis Call of Calling, som kortet Inghild må ta. Nok glad for å bli kvitt den I innbytte mot en ekstra Swamp. Hvilket land det som I spill for Lars? Det en expedition, ikke? Å være, det en expedition, ja. Det tror jeg en Temple Garden. Ok. Ikke helt kjent med art og working på disse nye. Ja, man avhengig av et grønt eller hvitt land for å kunne kaste fiksene da. Sin andre land var Basic Swamp. God top-tech for Lars. Det har vi altså Wall of Roots og alle den grønne manaen I hele verden. Ja. En per tur da. En per tur. Det sant. Ofte så det nok. Ja. Det jo en mana dork som ikke summoning sick. Mm. Her har vi en fairy for Inghild I form av Mutavolt. Og her kommer da Bitterblossom. Har vært med oss I Modern en god stund nå. Og Visions. Og rett inn I Ancestral Visions. Og det her jo nå da bare en tikkende klokke som sier at gi meg noen turer, og så drar jeg fra på Karl Advantage. Og ikke nok med det, jeg skal lage meg en del enum flyers på veien også. Mm. Og Lars sitter nå ikke med... Han har jo liksom ikke komboplanen klar her nå. Han kan gå for... Finks beat den? Ja, han får spilt en Finks den turen her etter en root. Så vi får også beskjed om at den svarte terningen skal være minus-countere for å hjelpe oss å holde litt styr på det her. Der får Inghild sin første Fairy Rogue Token, Bitterblossom. Begynner å spytte ut enigener allerede. Mm. Jo da to-mana Planeswalkeren som aldri helt har tatt over Modern som mange frykta. Ja, Modern har vært litt for rask for kraften til Bitterblossom. Det en del kort som ble bannet I starten av Modern, uten at det egentlig... Det var litt overdrevet hvor sterke de trodde de kom til å være. Thoughtseize tar en Kitchen Finks. Det nok helt greit fornøyd med det, Inghild. Mm. Lars har ikke helt hånden han har lyst til å ha mot Inghild nå. Inghild kan jumplocke Kitchen Finks I evigheter, mens hun nå venter på at Ancestral Vision skal tikke ned. Har også nå muligheten til å blokke med mye utholdt. Det tror jeg ikke hun har lyst til. Inghild har på en måte... Hun har sett opp nå for å være kjempefornøy med at Lars på value-planen nå, ikke på kombo-planen. Mm.
nok også komfortabel med å ta tre skader her til å begynne med. Nei, ja. Jeg må ta en i turen uansett. Ja. Spørs om ikke vi får en Finks nummer to fra Lars. Med en trigger også. Ja, skal vi se. Her kommer en spellstøtter sprite. Jopp. Kontrer altså Kitchen Finks. Mm. Da er det da tre Faeries med bytteblåse, med en Fairy token og spellstøtter sprite i seg selv. Jeg hadde også mana som vi kunne aktivere muta alt hvis han respons skulle drepe et eller annet. Ja. Nå holdt han oppe Gavin i Township i stedet for Swamp, men... En god setup for Inghild dette her. Mm. Veldig kraftig den play nå. Da sitter også... Nå kjenner du vel ikke noen av kortene til Lars lenger? Tror... Jo, hun kjenner... En Finks, gjør hun ikke? Nei, hun fjernet den andre Finksen. Ja, men hun så en Wall of Roots. Ja, Wall of Roots. Mm. Det er ikke akkurat... Gassen Lars trenger nå. Nei, altså Inghild sin tur har to triggere på upkeepet sitt her, Bitterblossom og Ancestral Vision. Vision nå på to, og Fairy Rogue nummer to i spill. Ser at Inghild velger å legge den oppe på Bitterblossom, for å da vise at den er summoning sick. Mm. Skal ha denne Advantage Barn PT-crew har begynt med nå. Da han har vært på Inghilds side i hvert fall nå. Ja, det tror jeg du har helt rett i. Ser veldig bra ut for Økland dette her. Velger å bare sende inn spellstøtter sprite for en skade, holder Fear Rogues tilbake og truer da å blokke Kitchen Finks. Er altså på 12 liv. På et eller annet tidspunkt så vil jo Bitterblossom kunne begynne å bli et problem, men vi er ikke helt der ennå. Nei, og om det er et problem så har hun jo mist på en kliks til å fjerne fra spillet. Det er helt riktig. Det er også grunnen til at hun ikke har lyst til å kjempe med spell status sprite. Mm. For hun har muligheter for å få den ut og inn i spill igjen senere. Mm. Det er ikke like mye value å gjøre det med tokens. Mye som foregår på instant speed i Faeries. Sånn er det dekk hvor man skal holde tunga rett i munnen både som pilot og som motstander. Mm. Skal vi se? Veldig mye kort som må brukes i riktig situasjon da. For det er sånn... Det er mye ene-ener for to. Og slikt, som ikke akkurat dreper røpt, så man må på en måte bruke ting på riktig tidspunkt, på riktig svar. Ja, altså... Når du treffer, så er det fantastisk. Helt riktig. Ser og Inghild har jo Cryptic Man han klarer nå. Ja. Den går vel ikke på det der hvis hun har Cryptic Man. Ja, spør Snare. Snare gjør også jobben, og jeg ser at nå Inghild er hellbent her. Men venter nå altså da bare på at Vision skal kunne kastes. Det skjer om to små turer her. Ser at Lars har en Eternal Witness. Får litt value her. Ja, Eternal Court. Eller Finks. Velger å gå for Finks. Har kanskje en tanke med det. Vil vi ha direkte value? Gå for Bitamplanen. Ny Fairy Rogue, Inghild til 11. Så ikke helt hva hun trakk for turen. Power har hun i bordet nå. Nå har jeg, tror jeg... Ikke så mye. Så det verste med Ancestral Vision her? Etter at den som har kastet den har trukket tre kort, så trekker de jagu et kort til for tur. Ja. Det er nesten som om det kortet trekker fire. Ja. Ikke diskutere logikk på det der med meg. Det er når de drar en, og så to, og så tre av, og forresten trekker for tur. Tilbake på Lars sin tur her. Inghild trakk et land som hun spilte, og har ingen... representerer ikke noe County Magic her for Lars sin Kitchen Finks. Ofte vil man holde land, men det ser ut som dette var en Tarpit, regner jeg med. Det tror jeg du har rett i, og er selvfølgelig relevant å få det landet i spill. Jeg så det ikke ble spilt, da. Så det kan jo være en Dark Six War. Den vil også komme inn tapt, men jeg regner med at det er Tarpit hvis hun spilte den. Synes jeg kan se litt tekst om aktivering av... Eller uansett, hvis den går inn tapt, så er det lurt å spille den.
Det kan det være. Faeries ønsker seg litt mana. Ser her at Inger bare fortsetter å jump-locke Kitchen Finks. Jeg mener hun spiller flere Collective Brutality. Men det pleier vel ofte å være en type one-off-kort. 1-2 tror jeg de fleste lister de spiller. Så jeg tror, med en brukt så tror jeg ikke det er kortet du venter på. Ja. Og her begynner morva. Oi. 1, og så 2, og så 3. Nei, vent. Jeg går I graven. Så en... Jeg hadde glemt bort den da, ja. Ja. For mye goodies som skjer oppkyperen da. Ny Fury Rogue, og forresten, jeg skal trekke for tur også. Fire duggfriske for Inghild. I hvert fall en Mutavolt og noen ukjente kort. Jeg tror det en... hva heter den? Sjokolade? Watery Grave, there we go. Tror jeg, ikke sikker. Så tror jeg kanskje det være en Vendilion Click. Var det en Collective Brutality, tror jeg? Det tror jeg du har helt rett I. Spiller I hvert fall to da. Og velger å discarde et overflødig land. Du skal nok da sikkert skyte og kikke. Jeg husker ikke alle modusene. Hva var det andre enn skikke? Nei, det bare en til, og det at motstander mister to, og du får to. Ja, ok. Eternal Witness for smakepisken, og det også en Tireless Tracker som siste kort på hånda for Lars. En liten fersk kjøttbolle fra Innestrad. Veldig godt kort. Veldig, veldig bra. Så Lars har veldig mange måter å få card advantage på her. Du ser jo nå at Faeries nå etablerer en liten early game plan med litt counter magic, litt card draw, litt hand disruption. Mm. Og så skal de nå komme foran, sakte men sikkert, og ta kontroll over... over matchen. Det mange som sier at Faeries egentlig et ganske aggressivt deck, men Inghild spiller dette noe ganske kontrollerende. Og noen vil jo si at det et kontrolldeck også. Jeg vet ikke om du synes at det handler om... Jeg vil påstå kontroll, I hvert fall blåsvert. Mm. De blåre Delver Faerie-oppleggene var litt mer aggressiv, litt mer tempoaktig. Mm. Mens blåsvert har typisk vært kontroll. De satser jo på Cryptic, sette opp den der Cryptic Mistbind-click mindgame. Mm. Apropos Mistmine-klikk. Here we go. Tapper ned landa. Eller hvor vi nå? Nå vi I combat step etter attackers her. Så ja. Jeg tror jeg Inghild nå vurderer hvor hun skal champion. For det litt, hvis du spiller en spill først, så risikerer du at den blir cryptica og attackeren din blir teppet ned. Mm. Hvis du går til attack først, så risikerer du at... Mistbind-click kommer inn og tepper ned landet dine, så får du ikke spilt en creature. Mm. Så det en vanskelig situasjon å spille mot, når begge deler en mulighet. Og det ikke alltid så greit å si. Velger du å gå for en fairy token? Der tappes landene. Nei, skal vi se. Det Bitterblossom som skal championes. Skal vi se nå om da Inghild får lov til å gå til blocks. Har vi noen av muligheten til å spise en finks og trade med en annen? Må vi få ta en tre? Skal vi se, mulig at hun vil forsikre seg om at Kitchen Finks dør. Vurderer om det finnes noe til en mana her. Men, ja, en mann, selvfølgelig. Mulig at Lars... Nei, Lars kan vel ikke flyte noen mann nå, nei. Det kan han ikke. Gå bare for en nøktern dobbelblokk. Resterende mannen vil være I Declare Attacker-steppet. Og forsvinne når du kommer inn I Declare Blockers. Det tror jeg vi enige om.
Her tror jeg vi skal stoppe spillet. Ja. Da tror jeg vi skal sende Emil ut her før vi kommer videre. Det ser ut til at vi får en... Det det dreier seg om her altså, vi kan jo sette tilbake til... til kommentatorbua ganske straks her. Det som vi mistenker skjer her er altså at Lars forsøker å flyte mana i respons på misspeinklikk. Så har vi nå da gått til blokkere, og da er det da ikke lenger noen mana i polen til Lars. Nå skal vi se om vi kan få ordnet opp i det ganske raskt her. Så lenge så kan vi sette tilbake til bua her på Escape. Og vi har altså Emil ute på tur for å finne ut av problemet. Det burde være en liten fix som Lars enkelt skulle la seg gjøre. Ellers så kan vi jo melde om at det er et godt oppmøte her på Escape i dag. Vi skal komme med nøyaktig antall spillere ganske snart. Dette er jo altså da sesongens femte Open-turnering. Det er fint mulig å komme hit hver eneste måned fremover og kjempe om Open-poeng. Vinneren av hver turnering får jo da en invitasjon til vår Mystery Trigger Invitational som arrangeres ut på forsommeren. Og hvis du ikke bryr deg om å sanke poeng, så er det også fullt lovlig å møte opp for å spille en helt vanlig modern turnering. Og vi har altså da alltid premier til topp 8. Der er det mulig å vinne staples. Og vinneren som sagt får altså en invitasjon da til en turnering senere på sommeren i år. Ser ut om at vi har dommer i coverageområdet nå som rydder opp. Da har vi nå altså noe med medkommentator Moxheim på vei tilbake inn i kommentatorbua. Sett at vi har fått en grei fix her. Ja, ja. Det ble det. Game rule violation. Vi forsøkte å kaste en spill med mannen han ikke har. Ja. Da den forsvinner etter at landet ble tappet. Eller at vi gikk fra... Declared attacker step til declared blocker step. Nettopp. En liten distinksjon det er lett å misse. Fordi vi funker at du går inn i... Deklarer attackers. Attackers blir deklarert, og så får folk prioritet etter det. Mm. Og så går de inn i blockers, og da er det blocking, og da er det allerede en ny step. Riktig. Da er vi i gang igjen, ser du til. Ja. Ser du da altså at to fairy tokens trader med en kitchen things, og Miss Banklick spiser en annen things. Begge kommer tilbake. Gainer Lars fire liv, og det er Inghild sin tur. Han dør jo ikke med det første. Men Collected Company, så ser du ikke så gjerne for Lars. Nei, vi vet jo nå at han sitter med den på hånda. Det vet jo for så vidt Inghild om også. Ja, men hun er jo topdeck-modus. Jeg vet ikke hva hun trakk. Nei. Ser ikke ut som en kryptik. Ja, bitterblossom. Så da er vi i gang igjen. Tikker ut en igjen flyer i turen. Så lenge det holder. Ingen kort, sier Inghild. Spørsmålet om ikke Lars skal gå for en Collective Company på sin egen tur her, ja. Mm. Er jo nå nære å ha Township-mana tilgjengelig, og kan jo da begynne å annulere disse -1/-1-counterne på Finks. Det ser ut at det er det som skjer her. Mm. Det skjer jo da altså ikke på Ball of Root, siden det er en -0/-1-counter. Ja, det stemmer. Mm. Så her kommer det nå da 2-3-2 Kitchen Finks. Lars har en liten value engine gående her nå.
kanskje ser ut som om Inghild egentlig ønsket å animere en mutavolt før blocks her. Vi kan ikke stoppe dem for dette, for det ikke, det mulig at hun har sagt at hun bare mentalt... Jeg skal animere mutalt, og så skal jeg blokke sånn og sånn, og så har hun bare ikke betalt kosten enda, så det vanskelig for oss å vite. Men ser ut at vi har en liten stopp i spillet, så vi kan finne ut av dette her. Hvis hun sa at hun vil blokke, så er det veldig for sent. Men om hun bare sier at hun bare tenker og vil legge frem, det hender jo folk gjør det. Det hender. Jeg vil anta at de har kontroll på situasjonen. Jeg vet ikke om det er... Altså, men man skal være litt forsiktig der, for du kan ikke blokke og så gjøre noe og så blokke litt til. Det er jo hele poenget. Men så lenge det foregår at Inghild og Lars har en muntlig forståelse av situasjonen, så skulle det ikke være noe store problemer. Nei, nettopp. Vi kan jo ikke løpe ut og avbryte i tilfelle. Nei, vi har også en mann sittende ved bordet i dag, så vi skal ha relativt god kontroll. Det er litt skinkesituasjon for Inghild nå. Ja, nå, plutselig nå så er Lars som er litt i førersetet, siden han kan generere uendelig value med å bare aktivere Township-partur. Det jeg ikke liker med posisjonen til Inghild er at selv om hun skulle gå for bita med tarpit, så ville hun måtte ikke... Hun ville ikke kunne ta igjen Lars. Nei. Men hvis hun ikke skal bruke manaen sin på noe annet, så kan hun vel like gjerne prøve å smekke inn. Mm. Slår for 7 skade her. Det er en respektabel attack step for all det. Mm. Har nå da 2 jump locks lined up. Ja, hun har det... Hva heter det denne? Secluded Glen er det hun her, Jonna. Mm. Kom inn Untapped to Revealer en Ferry. Jeg vil holde den på hånda her og putte litt frykt i Lars. Kunne jo vært en Spellsnare, for eksempel. Mm. Eller en Fatal Push. For eksempel. Tappen mana da. Ser ut som en bird. Lukter som en bird. Ja, da er planen CoCo for den turen jeg regner med. Så det ikke har noe mer. Han har litt flere spils der da. Han har fortsatt Tireless Tracker. Mm. Har litt muligheter her. Men jeg tror han har lyst til å spille trackeren før han har et land på hånden. Nei, velger faktisk nå å ikke kaste CoCo på denne turen. Men har han flere counters å bruke på Wonderfruit? Tror jeg Inghild misser triggeren sin på Bitterblossom. Takk for tur. Han kan jo nå legge praktisk talt uendelig med counteret på Wall of Roots, så lenge han fortsetter å legge +1/+1 counteret. Nei, jeg fikk en trigger. Det er altså en type trigger hvor Lars får velge. Lars får velge om triggeren skal gå på stack eller ikke. Mm. Siden, og det kan være farens fordel da, som Inghild begynner å nærme seg faresom. Mm. Men Dark Confident, vi får litt samme situasjon. Ja. Forsøker seg på et lite race her. Slå for 6. Alt sammen i lufta. Kanskje ikke så mye luftblokker, så jeg har en ful. Nei, jeg tenkte på potensialet for å kjøre for en CoCo nå i combat. Jo, sånn, ja. Det er kanskje ikke så mye egentlig å se etter da.
Så har jo nå da Inghild ikke aktivert Tar Pit, kanskje for å representere en counterspell. Det ser altså ikke ut at hun har det. Men gud, det synes vi jo. For en kord, den hjelper ikke. En seer på toppen der. Det er vel en ny rallyer, tror jeg. Ja, det er det i hvert fall. Jeg har vel ikke revolt gående her nå, Lars? Nei. Er det på cast, eller? På etter B. Ja. Men det vil være for sent uansett. Det er rallyer, og... tipper vi ser oss her? Jeg tror ikke det, jeg tror faktisk det ser ut som... Nei, det er ikke sånn det. Er det Jahenny som er det? Spiller den på lista til Lars? Hva som kort er det? Ja, Jahenny, en dying partisan. Stemmer. Jeg vet ikke hva det kort gjør. Det har kommet... en hel høy nye modern-relevante kort nå i Aether Revolt. Skal se om vi har Emil på saken. Og creatures er ganske pusha for tiden. De er ganske godt pusha også. Skal vi se, dette er en 2-2 for 3 med haste. Whenever a creature an opponent controls dies, put a +1/+1 counter on Jahenny. Sacrifice another creature, Jahenny gains indestructible. Ah, så det er en sack outlet altså. Det er rett og slett en... Jeg hadde rett. Du hadde rett, det er en 3-mann av Viserasir, det er det som er greia. Som vokser hver gang Inghild kjemper med Fairy Tokensene sine. Mm. Det er ikke gærent. Her kommer det nå en tap draw, tenker jeg, fra Inghild med Kryptik. Nydelig full art foil Kryptik-command. Lars kunne nå aktivere Township i respons, velger å ikke gjøre det. Har kanskje noe han heller vil kaste i second main. Nå satser de virkelig på tempoplanen. Det tror jeg kanskje er riktig, altså. Det kan være riktig å håpe å skulle chaine... For min skade av dem her nå. 2, 3, 4... Ja, nok. Nok. Så hvis Inghild kan gå kryptikken i kryptik, for eksempel? Ja, den har ganske mye skade på bordet. 4, 5, 6, 7 nå. Ja, ok. 8, 9, 10, 11, 12. Nei, er det 12? Ja, 12. En for lite. Du klarer å lure Lars til å ta en skade på et eller annet vis. Lars kommer jo sannsynlig også til han blokker. Han har i hvert fall en tireless tracker på han. Ja, det er riktig. Og, men den vil da kun kunne blokke en mutavolt eventuelt. Ja, det er ikke så fantastisk, nei. Fem av meg? Casher in Wall of Roots for en aktivering av Township. Han har det. Land. Inghild sin tur, og vi har en ny liten fairy spill. Inghild på 7, trekker for tur. Tror det var et land. Sånn ut. For det andre kortet er jo... Eller spilte hun syklet i glemmen. Nei, jo. Det er en syklodig glem der nå, men jeg husker ikke om det var fra før, eller om det var den hun hadde. Så. Så hun har syv... Teknisk sett har hun 6 liv, for hun kommer til å ta en til i oppkippet.
Lars ser på en ny aktivering av Township. Han har mer enn nok power. Ja, han har fått to power fra Burden. Ja, han representerer Lethal og vel så det her. Så vet ikke om Inghild har prøver kanskje å lete etter mulighetene for en to-turs klokke med blocks. Mm, jeg tror ikke hun har det. Da. Må være Mistbind Click og Tarpit i så fall. Ja, ja. Mm. Har hun nok blocks til å overleve da? Har hun 1, 2, 3... 5 blockers. Ja. Kan det gå? Jo, det kan gå. Spørs nå også om, om Lars holder... Men som alt? Nei da, skal vi se. Jeg tror også nå at det ligger en mutavolt inne i bildet her, tror vi ikke? Jo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kommer frem til at hun hadde potensielt 12 skade. Hva skjedde med Finksen her da? Åh, han sækker Finksen til... til Visser Azir, ja. Det er, nei, til Visser Azir, ja, til Johanny. Det, det tenkte vi faktisk ikke på. Nei, ikke heller. Det tror jeg, vet jeg ikke, det vet jeg, en linje vet jeg ikke om Inghild så heller. Vi så den i hvert fall ikke. Nei. Ser ut som at det da er en blokk på en mutavolt litt utenfor bildekanten her. Han ga fra seg en attacker da. Han har ikke liv for nå. Selv ikke mer enn Township aktivering? Nei, han vil ikke komme inn mer enn to fra Burden. Burden er så liten ut. Skal vi se her nå. Nå er det Johanny og Renegade Rallyer som kommer inn. Lars har jo noen muligheten til å aktivere Township for å få en counter på Finks og så sacker Finks til Johanny for å gaine liv. Inghild ser på en dobbelt jump. Det er fortsatt bare to liv. Lars fetcher. Er på jakt etter en basic, tenker jeg. Det er spennende. Det er små marginer her nå. Inghild har lethal da, på grunn av fetchen. For hun får en 7 med... Nei, det har hun ikke. Hun kan jo blokke 4 fins og flyer, selvfølgelig. Her kommer han av fensa. Ser vi på en kombo her nå? Ja. Jupp. Eneste nå er hvis Inghild har en spellsnare. Nei, for den har en minus... Scavenging Ooze. Det er neste tur da, eventuelt. Neste tur, ja. For han trenger mana for å gi en ekstra. Nei, han bolster Finks nå. Ja, selvfølgelig. Og nå har han kombo. Ja. Og kan han da sacke Finks til Johanny og få den tilbake, bolster på Finks, og om igjen, om igjen, om igjen, og uendelig liv. Og Lars påpeker denne komboen. Nå har jeg mulighet til å gaine evig liv. Og det ønsker jeg gjerne å gjøre. Han får ikke uendelig store creatures med kommunen nå. Nei. Men evig liv er jo nok til at... Ja. Så det er rimelig anta nå at Lars er på 4 millioner eller noe sånt nå, og det innser Inghild at da har jeg ikke noen særlig sjans. Og da er det altså Lars som er en opp etter første runde. Vi skal se... bildet av bordet og her har vi casterne. Vi kan holde oss på bordet enn så lenge. Vi skal kikke litt på sideboardet til disse spillerne. Vi kan begynne med Inghild som er en ned her.
Hun jobber med to Kalitas Traitor of Geth, to Johannes Expertise, nok et nytt Aether Revolt kort, to Damnation, to Sower of Temptation, to Shadow of Doubt, to Counter Squall, en Engineered Explosives, en Ghost Quarter og en Dispel. Det litt creature hat å hente her, for eksempel Johannes Expertise. Jeg har lyst på nesten alt det. Damnation. Kalitas. Sowerne kan du nesten vurdere. Ikke så mye removal bort hos Lars. Ja, Kalitas ødelegger vel kombo. Ja, det akkurat det han gjør. Johannes bare fantastisk value å drepe masse. Tenk deg, Johannes med Ancestral Vision for eksempel. Ja, ja, ja. Mm. Sower, fantastisk. Shadow of Doubt faktisk ganske fantastisk. Eller, nei, det stopper ikke... Stopper Cord, men ikke, ja. Men ikke CoCo. Eller... Ja, for det search, søker. Ikke lukket. Ja. Mm. Han stopper ikke CoCo, da har han sannsynligvis ikke vært det. Men det, vi ser jo altså på creature hat her. Altså det jeg ser på Damnation, jeg ser på Kalitas, jeg ser på Johannes Expertise. Det nok kort som kommer rett inn her. Ghost Quarter kan være vurderbart. Ja, visst, for Township. Township, og de pleier ofte å ha litt vanskelige mana-baser. Så ja. Township deck har en tendens til å kunne plutselig ha litt få farger, for det ofte mye dobbeltfarger. Du har jo Anafensa som koster hvit-hvit, og Finksene som koster dobbelt av hvit-grønn kombo. Ja, nei, du kan sikkert prøve å straffe manaen litt grann. Og det altså... Disse 15 Lars på sin side jobber med, det to Path to Exile, to Abrupt Decay, en Murderous Red Cap, to Ghost Quarter, en Kataki War's Wage, en Kasali Pride Mage, en Tireless Tracker, en Selfless Spirit, en Kitchen Finks, en Ors of Pontiff, en Fulminated Mage og en Eidolon of Rhetoric. Skikkelig toolbox med masse one-offs. Her har du vel lyst på en Fulminated Mage for creature-landene. Det kan tenkes. Sannsynligvis en Pride Mage for Bitter Blossom. Mm. Decayene vil også kunne svare bitterblåsom og kan ikke kontres. Ja, og det bra mot ganske... Ganske mye av dekket til Inghild dør til en decay. Ja. Mm. Et av de store kortene også er Pontiffen. Det jo fantastisk mot Faeries. Spørsmålet er egentlig om man har lyst til å ta inn path for å kunne håndtere mistbank-klikk. Ja. Men liksom, de spiller ofte ikke mange mistbank-klikk. Det kan liksom ofte være sånn 2-3. Og path ikke bra med så mye annet enn det i det dekket. Det veldig lite annet du egentlig har lyst til pathet. Ja, nei, jeg tror kanskje at det kan være så, å oversideboarde litt. Ja. Jeg tror at Lars også må stole på toolbox-planen her. Har flere uendelige komboer tilgjengelig. Se en annen red cat, ja. Red cat kan komme inn for å gi litt ekstra... Ja, muligheter. Kan også skyte veldig mange av dyrene til Inghild. Blir ikke overrasket hvis Lars tar inn den. Det også en type deck hvor du må vite hva du skal ta ut. Jeg kunne aldri sideboardet med et Abzan Kord-deck. Hadde bare begynt med å kutte for mye kombo for å ta inn for mye svar, og det en grunn til at jeg en grønnspiller framfor en kortspiller. Ja. Ikke så viktig for meg hvordan jeg vinner, så lenge jeg svarer motstanders dyr. Hva hvis du spiller karen? Skrupp. Eller Milstone Pulse. Tur 3 on the play, karen. Tilt. Det som om du har vært i marerittene mine, Emil. Jeg skjønner ingenting. Ja, ah, jeg sitter jo på andre siden. Derfor jeg her i dag. Kan også få informere om at dette bordet har 3 minutter ekstra tid i runden, men ellers så det altså nå tid 11.15, det vil si om 3 minutters tid. Så det må bli et raskt game 2 hvis Inghild skal ha sjanse til å ta noen poeng denne runden. Lars altså 1 opp. Inghild on the play. Se på 7 kort begge spillere her nå. Så greit ut fra Larsens side. Jeg så ikke alle tallene, men sånn som i hvert fall var 2 land og litt 2 mana plays. Det så ikke så rask ut. Men... Nei, med et av de landene, i hvert fall 3 land har han nå, jeg ser en Hierarch også, så jeg tror han fornøyd. Inghild ser på en Ancestral Vision. Jeg tror det 2 tempeler. En Bitter Blossom. Visions
Er det en dispel? Begge velger å keepe, og det er en tur igjen Creeping Tar Pit fra, fra Inghild. Det er Thoughtsys eller dispel? Ah, ja. Sjokk inn i Birds for Lars, god åpning. Blir ikke bedre enn det. Med mindre det er en Hierarch da, selvfølgelig. Det kunne vært et Duoland, så slipper du å ta to. Ja, også sant. Ikke i Modern da, men... Ticket. Blazer Birds er Ticket. På tur igjen. Kan ikke fetches ut. Her kommer Thoughtsys fra Inghild. Anna Fensa, Viserasir, Temple Garden, Gavinny Township, Renegade, The Rallyer og Scavenging Ooze. Her picker du Poison. Det var ikke gære noen, nei. Det er litt skummelt å ta en av de som ikke er Rallyer. Det blir jeg kommer bare tilbake uansett. Ja, det, det er litt snapkasteproblem. Det er et snapkasteproblem, dette her. Nå har hun ingen fetches eller noe sånt da. Men nei, så han har, ikke, sånn... han har ikke automatisk revolt neste tur. Det, hvis han trekker et fetchland, så er det jo helt krise. Mulig at Inghild bare må gå for rallyer her. Jeg tror det. Han har flere to drops. Begge kan kases neste tur. På andre siden så må hun jo vinne raskt da. Så kanskje hun ikke trenger å bry seg om value placene. Jeg kjenner ikke hånda hennes, så det blir litt sånn hva man går for. Ser du at Inghild har litt andre ideer enn oss, velger å gå for Viserasir, en combo piece. Du hviler en... Litt usikker på hvilken broma det var. Og her kommer Ancestral Vision på suspend, like utenfor bildekanten. Der kom den igjen. Ja. Bare teipel og feil. Jeg har en Collected Brutality og Tarpit. Hun hadde litt valg da, forrige tur. Ja. Men hun hadde et hardt valg, å gå for Thoughtsys eller å gå for Brutality. Hun ble da Thoughtsys inn i Visions i stedet for Brutality. Problemet er at du må utsette Visions enda en tur, og det er jo fryktelig skummelt. Så jeg vet ikke hva som er riktig i en sånn posisjon. Altid fristet av Bolt & Burden, men når du må utsette trekke tre kort en ekstra tur i tillegg, og du også. Jeg vet faktisk ikke. Det var også litt å si hva hun har å diske for da. Wall of Roots for Lars, 2 mana, og Scavenging Ooze. Det er litt dårlig kombo med Rallyer og spise sin egen Viserasir, men... Ja, men Ooze er fortsatt et bra dyr. Ja, ja. Det kan fortsatt være riktig. Ny Tar Pit for Inghild, den kjente vi til. Altså i game 2 her i runde 1 av dagens Open. Lars har fått inn tredje tur nå. Ja, her er en opp mot Inghild. Scavenging Ooze kommer inn for 2. Han har CoCo 4 mana, så jeg tror han er klar. Det er ikke så mye å lure på da. Har han et land ekstra? Kan det kanskje være at han ønsker å gå for dette på Inghilds upkeep? For å gjøre mana-situasjonen hennes mest mulig kinky. Han sjokker seg. Ja. 16. Han har muligheten til å aktivere skus i tillegg. Eller å bespare seg og bruke Wall of Roots. Sier tur her, og Inghild får lov til å trekke. Var det andre Brutality? Bitterblossom var det. Ikke noe fjerde land for Inghild.
Der ser vi på Collected Company. Ikke noe svar til det. Jeg så det var Dispel. Which pen? This one. Lars ser på Birds of Paradise, Ors of Pontiff. Også et bra kort mot Faeries for øvrig. Og noen ukjente. Er det en Finks nederst der? Tror jeg. Tror det er en Finks. Om det er land. Jeg synes den ble... Ikke så mye å velge. Finks og Pontiff er ganske bra det da. Ja. Ok, det var ikke så mye Pontiff tar nå, men... Nei, jeg kan jo booste eget lag da. Skal lese litt på Ors of Pontiff. Kommer alltid i spillet og kan gi pluss 1 pluss 1 til eget lag, eller minus 1 til motstander. Motstanders lag, burde jeg kanskje si. Jeg spilte blårød Delivery Fame mot Pont før. Jeg har hatt en mareritt og Pontiff. Ja. Ikke for tur. Tror du noen sånne Township-aktøringer? Det er da mana-neutrale fra Root. Der har vi Anna Fensa. Det begynner å være en del kombo-biter i spilleren. Ja, komboen er nå, for han fetcher nå. Ja. Og så har han Rallyer, Enter the Zero Seer. Han har det... Nei! Jo, birds. Jeg er bekymret for at de ikke hentet hvitt. Inghild har en mana oppe. Kan jo selvfølgelig være en fatal push. Jeg tror ikke Lars bryr seg så veldig. Han har lyst til å gå for dette her. Har en revolt. Ønsker å hente tilbake visse rasier. Ønsker å få en bolster trigger. Og påpeker nå interaksjonen der med at han kan sacke, få tilbake Finks og sackbolstre igjen og igjen og igjen og igjen. Og at han da har uendelig liv. I praksis. Eller noe sånt som 5 millioner eller. Mer enn nok til at Inghild ikke kan slå ned hjelp på noe som helst. Om Inghild hadde en push da, så ja. Ville jo da... Da må hun forstyrre komboen. Ja, det vil hun ha gjort ved, etter at Viserys ble valgt ja. Som target, så kan du drepe Anna Fensa. For eksempel. Får hun prøve å tenke seg gjennom om hun har noe outs. Kanskje hun har en push og lot det gå for langt? Ja, nei, det er alltid mulig å forstyrre komboen. Lars har bare foreslått en snarvei som sier at snarveien her går rett til 5 millioner liv. Det er ingen utvei for Inghild dessverre. Det er Lars Laurendz som vinner runde 1 her og mister gruppen nummer 5. Gratulerer til han. Vi setter tilbake til kommentatorbua. Lars Petter Radik og Emil Moxheim er med dere hele denne søndagen her på Escape. Og vi er snart tilbake med runde 2.